Prisen går til Oslo Trio ved, det er altså da, fiolinisten Stig Nilsson, cellisten Åge Kvalbein og pianisten Jens Harald Bratli. Det var verdens minste trio antagelig det her var. Ja, hvorfor er det bare to stykker da? Jens Harald Bratli, han i USA på konsertturné, så han kunne ikke bli med. Ja vel, så dere spiller ikke trio sammen hver dag altså liksom? Nei, tydeligvis ikke. Du snakker jo til og med litt sånn bryter på svensk du. Så heter det Oslo Trio, hva betyr det? Ja, jeg jo svensk da. Det. Fra begynnelsen av da, men jeg begynner jo å bli nordmann etter hvert. Jeg har vært her i 9 år. Ja, du kjenner deg så vidt jeg vet fra temmelig nære norske grenser, gjør du ikke det? Jo, jeg i Värmlänning. Ja. Du, det stod i juryens uttalelse her at hver for dere er det en personlig. Er det vanskelig da å spille sammen og bli enige om hvordan dere skal forme stoffen når dere jo tre solister ellers? Ja, akkurat det med personlighet, det får vel stå for juryens regning. Ja. Men det har gått bra hittil i hvert fall med samspill. Jeg tror det er mye et spørsmål om å ha tid til å spille seg sammen. Det blir ikke sånn at dere krangler og sånt på prøvene av diskusjoner? Og. Nei, det er jo i og for seg positivt å krangle og diskutere. Da kan man jo få hjelp å komme videre og se problemene fra en annen side. Mm. Åge, du underviser på Musikhøgskolen i cello. Gjør hele trioen det? Hele trioen samlet deg? Nei, Jens Harald Bratli underviser også i pianospill på Musikhøgskolen. Og Stig konsertmester i Philharmonisk Selskapsorkester. Mm. Mm. Og da er det ikke vanskelig å samles til prøver og sånt altså? Jo, det må planlegges. Vi må sette opp allerede når vi planlegger semesteret tid for å prøve sammen. Ja. Så spiller trio egentlig sammen bare i perioder da? Ja, det blir dessverre sånn. Mm. Nå vet vi altså at Jens Harald Bratli i USA. Derfor har vi nettopp gjort et opptak av Scherzo av Mendelssohn.